Takk. Du gjemte deg bak ryggen min, var det for at du skulle gjøre sånn grand entré, ja. Eller for du var genert for du fikk så mye skryt? Genert? Ja. Og litt det med grand entré også? Ja, ja. Ja. Kari var jo inne på det, at dette har tatt litt tid. Kan du ta meg gjennom, kan du fortelle meg hvorfor det har tatt så lang tid? Det har, det finnes så mange måter det går an å skrive dårlig på. Og jeg har prøvd veldig mange av dem de årene. Og så har jeg prøvd meg på veldig mange sjangre, alle egentlig. Kan du fortelle om alle de mislykkede forsøkene? Ja. På de ulike Først begynte jeg på en krim. En lang, stor krim, så kom jeg til bok 3 i en stor serie, og så skjønte jeg plutselig at det er ikke bra. Så måtte jeg slutte. Som ikke gjorde det bra? Det var bare ikke bra. Nei, det var det at jeg måtte jo ta bort bra ting for at handlingen skulle gå videre. Ja. Sånn var det. Og så begynte jeg på en... Ja, så jeg prøvde alle sjangere, barnebok, sånn selvbiografisk, skrive om slekta. Ja, og novell igjen, og roman igjen, og mange ting. Og så til slutt begynte jeg på julefortelling, og da gikk det. Det var liksom, da kom du hjem. Ja. Du, kan du si noe om handlingen? Du kan, den er ikke så lang, så du må ikke si så mye. Nå sier jeg hele, ja. men du kan si så mye du vil si. Bare sett oss litt inn i hva dette her handler om. Ja. Det er to jenter som vokser opp på Tøyen, en jente på 10 og en jente på storesøsteren på 16, som har en pappa som er en veldig god og snill pappa, men som også har et stort alkoholproblem. Så han får seg en jobb som juletreseller som han mister. Han pleier å miste jobben sine, og da må jentene overta, eller de finner ut at det er veien å gå for å få penger. Så de jobber på juletresalg, så det er en juletresalgsroman. Jeg skjønner. Og så ba du om å få lese litt tidlig, det synes jeg var en god idé, sånn at alle skjønner hva dette er. Kan du sette opp dette og bare fortelle kort hva vi skal høre nå? Ja, da har hun lillesøsteren som heter Ronja, hun har funnet en lapp som på en plakat at det er noen som søker juletreseller. Og så tok hun hele plakaten med seg hjem til faren for at ingen andre heller skulle søke jobben. Så at den kom hjem. Da jeg kom hjem, satt pappa ved kjøkkenbordet. Han kikket opp. Han la hånda foran øynene. «Er det sola som kommer?» sa han. «Hvor er solbrillene mine?» Han smilte. Jeg smilte også. Så sluttet han å smile. «Kom og sett deg her litt», sa han. Han gnei seg i panna. Men jeg orket ikke at han skulle begynne. «Det er ikke sånn unger skal leve», sier han da. Asfalt og all den dritten her, og etterpå sier han, men dere er ikke dumme, det skal ingen si. Og dere har jo hatt det fint også. Dere husker jo teltet den sommeren. Dere husker den hytta den vinteren. Og jeg svarer ja og nei og ja, men jeg orket ikke at han skulle begynne. Jeg rullet plakaten ut og la den på bordet. Juletreseller, sa pappa. Plakaten rullet seg sammen. Jeg rullet den ut igjen og holdt den fast. Han tittet opp. «Men juletreseller», sa han, «det er en jobb for folk fra Toten, Ronja.» «Men alt er bedre enn ingenting», sa jeg. Da så han på plakaten igjen. Og plutselig reiste han seg og gikk til benken og løftet vannkokeren. Han skrudde på springen og sa, «Du er ikke dum, du. Det har du aldri vært.» Han fylte vannkokeren. «Jeg elsker når han drikker kaffe.» Og når han henter en joggebukse og drar den på. Og når han ser ut av vinduet og begynner å vandre rundt. Jeg elsker det. Jeg husker alle jobber pappa har hatt. Den beste var bakeren. Da fikk han svære kanelboller med seg hjem. Og jeg kunne ha dem på skolen neste dag. De andre lente seg over matboksen min og sa, «Shit!» Og Musse sa, «Du er alltid heldig, ass!» Og Stella sa, «Du vet at jeg ikke er lov!» Og Musse sa, slapp av Stella, alle i denne klassen har sukker i matboksen uansett. Men det var bra på Kiwi også, og da han vasket trikkene. De andre sa, faren din jobber vel på Kiwi, kan du si at jeg må få rabatt på Litago? Faren din vasker vel trikkene, kan du be ham ikke vaske bort det broren min skriver? Det eneste som ikke var bra, var da han var dikter, og skrev at tanken var en ål i en ruse,
og solgte diktene sine utenfor Narvesen, det elsket jeg ikke. Men jeg elsker når vannkokeren begynner å suse. Og så lite skal det til. Dere drømmer for mye, pleier Melissa å si. Hvis drømming hadde vært en jobb, da kunne vi flytta rett til Holmenkollen. Vannet bobla. Pappa løfta vannkokeren. Og hodet mitt var allerede fullt av drømmer. For jeg visste hvor det juletreutsalget var. Og jeg tenkte at jeg kunne løpe dit rett etter skolen. Og pappa kunne gå rundt mellom trærne med islender på. Og jeg kunne stå borte ved bensinstasjonen og se han smile til kundene og putte pengene deres i tjukk lommebok. Så ville han få lønning, og til jul så kunne vi gi Melissa, jeg vet ikke, noe hun ønska seg. Og pappa kunne kjøpe det og komme hjem og vinke meg inn på badet og si, se her, en sånn en er vel noe for en 16-åring. Jeg tenkte at det var pappa som skulle levere juletreet til skolen også. Jeg visste akkurat hvordan det skulle bli da. Meron skulle lene seg mot vinduet og rope, juletreet kommer, juletreet kommer, se, det er faren til Ronja jo. Og læreren sier, sitt, sitt, bli sittende, men alle løper til vinduet. Ja, så løper alle til vinduet. Og der nede ser vi rektor. Hun går over skolegården for å møte pappa. Hun holder armene rundt strikkekåpa. Så peker hun mot gymsalen. Strikkebeltet hennes blåser i vinden, og pappa smiler det store smilet. Pappa trekker treet inn mellom portstolpene, og alle i klassen roper «Wow!» Sånn drømte jeg. Pappa stod ved vinduet og kikket ut. Det snødde fortsatt. Han holdt koppen foran brystet. Kjøkkenet vårt var så tomt. «Kanskje vi kan ha juletre i år, da?» sa jeg. «Hva sa du?» sa pappa. «Hvis du blir juletreseller, sa jeg, kan vi ha juletre da?» «Selvfølgelig», sa pappa og snudde seg mot meg. «Du, røverdatter, tror du ikke ansatte får rabatt da?» «Sikkert», sa jeg. «Eller gratis, kanskje», sa pappa. Og jeg nikka, for det trodde jeg. «Du, røverdatter», pleide pappa å si. «Du, min røverdatter og min skattekiste og mitt oljefond.» Han kalte oss stjerna og månen. Og makaronien og melisen. Han kalte oss Ronja Røverdatter og Melissa Moonlight. Han kom inn døra og sa, «Hvor er min røverdatter og mitt måneskinn?» «Her», sa vi da. «Vi sitter bare her og spiser havre fra oss.» Takk. Du, Ingvild, i fjor, før jul, så tok du deg en jobb som en del av arbeidet med denne boka, som juletreselger. Kan du fortelle hvordan det er å være juletreselger? Ja, det var egentlig ikke som en del av arbeidet med denne boka. Det var, altså først så, i forfjor, for det tok jo litt tid å skrive denne boka, så i forfjor så tok jeg 2 dager research som juletreselger i Fjellgran DA. Og så kom korona. Og da fikk jeg jo ikke noen annen jobb. Så da, i fjor, da fortsatt boka ikke var ferdig, så skjønte jeg at jeg må ha en jobb. Og da ringte jeg Fjellgran DA og sa, det har ikke kommet noen bok, men kan jeg få jobb? Og da sa de, ja, hvor mye du vil. Så da jobbet jeg med juletresalg hele desember i fjor. Det var kjempefint. Kan du beskrive arbeidsoppgavene dine? Ja, det var sette opp utstillingen, og utstillingen det er trær. Og da må man, det er tungt, så det skjønte jeg raskt at det var ikke tilfeldig at jeg fikk de tidligste dagene i september når hele utstillingen skulle opp. For da, så kom de andre selgerne som var litt mer som proffe, de kom litt mer i helgen etter hvert. Og da setter man opp alle mulige trær, så må man si hva som er fjellgran, fjelledel, vanlig gran og en til. Fjordgran, fjortre, det var kjempedyrt. Og så var det å pakke dem i sånn netting og gi dem til kunder og sånn. Flott jobb, og helt uberørt av korona. For det var jo ute. Og folk ville pynte til jul så tidlig i fjor og sånn. Så det var veldig trygg arbeidsplass. Men du gjorde du også researcharbeid mens du stod der og solgte juletrær? Ja. Hvordan gjorde du det helt konkret? Satt og noterte? Altså du husker kanskje ikke det, men det regnet hele desember. Så at jeg kunne ikke ha noen notatblokk. Men jeg hadde sånn bitteliten bu som jeg gikk inn i. Og så der hadde jeg litt papir og så en sånn kvitteringsrull som jeg kunne skrive bak på. Det var det du gjorde? Ja. Men kan jeg gi et tips også? Ja. Fra, sånn,
oss juletreselger imellom. Og det som jeg så da, var at folk kom dit med barna sine og skulle ha juletrehandel, så hadde de sagt til barna, du kan få velge tre. Og så kom de fram, og så sa barna, jeg synes den. Og så sa de alltid, nei, var ikke den litt skjev? Nei, vi skulle ikke ha sånn, vi skulle ha edelgran sånn. Og så gikk barna sånn slukøra ut. Ikke gjør det. Liksom, hvis dere har lovt barna det, så gå for det tre. Og så var det en som gjorde det. Ja, en lot barna velge. Bare en i hele desember. En? Mange juletrær solgte du? Å, det vet jeg ikke. Mange, mange. Du, det er noen i salen her som vet at du og jeg har jobbet sammen. Og vi har både vært kolleger, og jeg har også vært sjefen din. Og det var jo ganske åpenbart for oss som jobbet sammen med deg, at du kom, da, at du kom til å forlate det faktabaserte skrivearbeidet. Ja, for dette var i avis. Dette var ikke julebransjen. Ja. Nei, det var i Dagblad. Ja. Og det var sånn, for det første så var det jo sånn at du innrømte selv at du syntes det var vanskelig å ikke lyve når du skrev. Du hadde lyst til å ljuge og overdrive hele tiden. Det andre var at du jo nesten alltid kom hjem og hadde intervjuet en eller annen løs fugl, en full sjømann som du hadde møtt på vei, uansett om du skulle på speideleir eller et idrettsarrangement eller ut på et utested, så kom du hjem med et intervju med en litt sånn trist gammel fyllik. Hva skyldtes den trangen? De var jo der. De var jo der på vei, og så hadde jeg litt problemer. Speideleir? Jo, altså jeg fant ikke på dem, men de var på vei, liksom. Altså jeg møtte dem på min ferd. Ja. Og så, og da var det vel at jeg ikke alltid helt forstod hva som var saken, og etter hvert så begynte jo med en sånn avtale at jeg skulle spørre før jeg dro, hva er egentlig saken? Og ja. Da gikk det jo litt bedre. Ja. Ja. Og da speideleirene skal frem til, liksom. Ja, for det var det at hvis du møtte en full sjømann, så tromfet det alltid. Ja, ja, det synes jeg var bred saken, ja. Liksom. Nå har du jo skrevet en hel bok om en full sjømann. Ja, ja. Kan du fortelle om faren til de to jentene? Ja, ja han... Han er en veldig fantasifull mann som lærer dem å drømme seg bort, sånn som de gjorde i den teksten som jeg leste for dere nå. Og de lever på en måte også i en parallell virkelighet, i en skog hvor de har en hytte som de egentlig alltid har hatt lyst på. Den er dypt i den skogen, og der er det egentlig en annen tid også. Den drømmer han frem til dem hele tiden. Men sånn, i det virkelige liv, så det gjør han jo også litt fordi at det virkelige livet som han har ikke er så, eller som de har, det er ikke så bra, det er ikke noe mamma der, og han har problemer med å beholde de jobben han får. Og så har han en annen metode å forsvinne fra det virkelige livet på, det er alkohol, så han går på den puben som heter Stargate. Og da forsvinner han på en måte som de jentene ikke liker da. Mens de drømmer bare. De gjør det som han har lært dem med drømmene. Ja, så han har lært dem, i tillegg til å påføre dem en del traumer, så har han også lært dem å flykte fra de samme traumene. Ja, ja. Eller nei, altså fra hele det vanlige hverdagen da. Ja. Mm. Mm. Du, nok en gang så skriver du om ikke bare barn, men også søsken. Hva er det du finner i det materialet som gjør at du vender tilbake til det såpass ofte? Jeg tror det er at jeg synes det er fint, men selvfølgelig, altså at hvis man har en søster eller en bror, så er det liksom en sånn selvfølgelig nærhet der. Du trenger ikke, det er ikke som en kjæreste eller noe som kan forsvinne, det er liksom noe sånn absolutt i forhold til, det kan jo forsvinne. Nå ble jeg usikker på hele resonemanget mitt. Da må du kanskje finne på et nytt resonemang. Ja, da finner jeg på et nytt. Jeg liker søsteren min veldig godt. Jeg synes det er fint å skrive. Så 9 av 10 fortellinger er om øyen? Nei, nei. Men også synes jeg det er fint med en sånn søskenrolle. I denne boka synes jeg det var spennende med roller. Det er en storesøster som har, hun Melissa, som har veldig kontrollen og veldig på over seg hele tiden. Og så en lillesøster som liksom kan henge på og følge etter. Også hvordan det på et tidspunkt må... Ja, det kan jeg kanskje... Ja, det må snu på et tidspunkt, så bytter de rolle i boka. Og det synes jeg er interessant å se rundt meg, for det er jo ofte sånn at man har søsken, så er det veldig definerte roller, og så kanskje blir man voksen, eller kanskje en gang i barndommen, så bytter det hvem som plutselig må ta ansvar, så skjønner man at den lille søsteren var ikke så liten likevel.
Et annet tilbakevendende tema er jo barn som må ta ansvar i fravær av foreldre som tar ansvar, eller voksne som tar ansvar. Hva er grunnen til at du skriver om det? Det er ikke noen grunn, egentlig. Nei. Nei. Men ofte så, jeg synes i sånne intervjuer så kommer det spørsmål liksom, som om jeg har kontroll, men jeg har jo ikke det. Jeg skriver bare noe, og så blir masse skikkelig dårlig, og så blir det noen få ting som blir bra. Og så, hvis jeg skal svare på, ja, hvorfor ble det en bok om det og det? Det er jo egentlig bare fordi det var det eneste jeg fikk til. Ja. Det er elimineringsmetode. Ok, men er det en annen grunn til at det har tatt så lang tid i denne boka, at du har skrevet, at du har brukt så lang tid på selve elimineringen? Ja. kan du ikke fortelle om, altså, jeg har jo sett noe av dette da du jobbet som journalist også, et vanvittig opplegg, salig rot. Kan du ikke fortelle sånn veldig konkret om metodikken din? Ja, den er litt plasskrevende, for det er at jeg... Fysisk, altså. Ja. For at først så sitter jeg og finner på... Og det jeg gjør, ikke, nå snakker vi ikke om journalistikk, snakker vi om fiksjon. Ja, så sitter jeg og finner på en historie, og da bare dikter jeg det som er inni hodet mitt, og det føler jeg, det eneste det minner meg om er egentlig litt å være sånn, når det går bra, så minner meg om å være barn og leke, som rollelek, at jeg er noen andre å bare finne på. Men det som kommer ut av, det er uleselig. Men det kan være små biter der som fungerer, men det er ikke noe hode og hale, det er litt sånn som når barn leker, det er ikke noe begynnelse og slutt, eller sånn. Det er bare masse forskjellige historier. Også. Men du inntar den ene personens hode umiddelbart, og så er det derfra ut så er det helt fritt? Ja, men ofte så bytter jeg personer, ofte tenker jeg for eksempel, skal denne historien ha to fortellere? Så det er ikke, nei, det er ikke bare en person heller. Men til slutt så får jeg sånn følelse at inni alt dette her så er det en annen historie. Jeg får en følelse at det på en måte er ferdig råstoff. Og da tar jeg en kjempelang print og legger den utover hele gulvet. Og så klipper jeg den opp og legger den i bunker, hvor det er sånn fortiden er der, og nåtiden er der, og den personen er der, og den personen er der. Og så kan jeg få den svarte der. Jeg har det med, skjønner du. Ja. Og så teiper jeg det sammen. Med teip. I en slik bok. Og da blir det sånn, at liksom, at det kommer sånne her. Det er kanskje dette du syntes så litt rotet ut i gamle dager. Ja. Ja. Og da blir det liksom en historie inni denne boka, sånn som dette. Men er det sånn at noen, hvis den for eksempel bare faller av, fordi teipen er litt dårlig, da detter det ut av fortellingen? Ja, men da forsvinner... Det der for eksempel, det skulle vært med i boken, men det er nå ut av fortellingen. Ja, og dette er ingenting av dette er med i noe som jeg kan huske. Men det er, da liker jeg at det er veldig stygt, for det er også veldig dårlig. Så da passer det en form og innhold. Ja. Og så etter det, så skriver jeg det inn. Da må jeg skrive hele greia på nytt. Åja, ja. Da velger du bare det du vil ha med? Nei, da leser jeg alt dette, og så tenker jeg, hvorfor hang nå den der? Og her har jeg vel tenkt noe sånn. Og så bytter jeg den inn. Det er ikke et system, dette her, Ingevild. Det er et system, jo. Det er det. Så her står det liksom at noe annet skal inn liksom der, da. Ja. Og så skriver jeg den på nytt, og så tar jeg en ny print, og da er den litt mer rydda. Så klipper jeg på nytt. Ja, for jeg er ikke fremme da. Da er det... Nei. Da er vi på uke to. Ja. Ja. Og så gjør jeg det på nytt og på nytt, og så til slutt så begynner det å se ut som en historie, og da kan jeg si, her mangler det litt fortid, her mangler det litt nåtid. Da går jeg i sånn råstofffase på nytt og skriver nytt, og putter inn. Er du sikker på at dette er den beste metoden? Nei. Nei. Den er i hvert fall ikke sånn effektiv. Nei. Men jeg er den eneste jeg kan. Ja. Men til slutt så kommer det en lang fase som jeg synes er mer gøy egentlig, og det er redigering når den begynner å bli ordentlig bra. Da sitter jeg og småpirker veldig lenge. Da bruker jeg ikke teip da. Nei, så da er vi ute av papir. Inni datan, da er vi inne i maskinen. Ja, da er vi... Er det da redaktøren din kommer inn i bildet, eller er redaktøren din med på dette marit her? Nei. Nei, det er lenge etter at hun kommer inn i bildet. Ja. Altså, hun kommer inn i bildet lenge etter det der. Det der får ingen se, det er uleselig. Ja. Men er det sånn at det nesten er litt sånn tilfeldig hva som havner der? Nei. Nei. Nei, nei. Nei, det er svaret på det, nei. Ok. Men hvor får du ideene dine fra? Hvor kommer disse første tankene fra? Disse første personene? De får jeg hele tiden, men veldig mange av de tingene som jeg begynner å skrive på blir bare en liten side, og så blir det ikke noe mer.
Det er ofte at jeg møter noen på liksom, treningssenter eller på T-banen, eller bare overhører noen som sier noe ute. Og så, ja. Jeg husker helt i starten, da du liksom forlot oss som fortsatt drev med journalistikk og skulle begynne å skrive bøker, så sa du at du veldig ofte du tok, mye sånn, tok T-banen og sånn, så sto du sånn, og da var det litt nytt med tekstmeldinger og sånn, så sto du liksom bare lot som du sendte tekstmeldinger, så bare transkriberte du alt folk sa ja. Rundt det. Ja, det gjør jeg. Er det fortsatt metoden? Ja, det liker ja. Jeg godt, fordi det kommer så troverdig dialog når den er ekte. Så mye i denne boka er jo liksom sant, som jeg plukket opp her og der, fra juletresalg og andre steder. Ja. For eksempel en replikk jeg veldig fornøyd med. Ja. Hei, hei, juletrehandel. Det liksom det man møter kunden med. Ja, ja. Det vil jeg aldri komme på uten å høre det. Hei, hei, juletrehandel. Ja, det var ikke en dårlig replikk det. Nei, synes det ikke var så bra. Det er ikke den setningen som jeg har blitt meg mest merke i fra den boka. Veldig mange fine setninger. Det var fin den også. Altså. Du har jo vokst opp på Kjelsås, og så har du i voksen alder på en måte rundet svingen rundt den kollen der, og beveget deg utover i Groruddalen. Hvordan har det preget skrivingen din? Jeg tror vel det kanskje er mest preget idétilfanget litt, da. At de folka som jeg ser er noen andre enn de jeg ville sett på Kjelsås. Sånn altså, disse notatene jeg gjør kommer fra der vi bor nå. Ja, vi møter jo mennesker som lever ganske skjøre tilværelser, skjøre liv. Det er ganske lite som skal til før alt rakner. Det er det jo. I alle liv? Ja. Hvorfor skriver du om det? Jeg synes det er sånn, ja. Altså, for det mange som har sagt at jeg skriver om så veldig skjøre folk, men er ikke folk sånn da? Men også en annen ting, nei, tydeligvis ikke, men en annen ting med det er jo at det er litt sånn, det går dårlig fordi at det skal være spennende. Så altså, hvis disse folka hadde hatt alt, sånn som disse her mangler penger, det er det som driver dem ut i juletrehandel. Utover det så synes jeg, og så har de mangler jo penger fordi pappaen ikke klarer å jobbe. Men utover det så er jo de oppegående folk, synes jeg. Mm. Det er ikke noe underklasse på noe vis. De mangler penger fordi han drikker. Og det gjør jo, altså for at en historie skal bli spennende, så må hovedpersonen mangle noe. Hvis ikke, det er det som er framdrift i nesten alle historier, har jeg lært av mamma. Stemmer det? Ja. Du tar jo bruk ordet spennende og spenning, veldig sånn selvfølgelig. Jeg vet ikke om alle prisvinnende novelleforfattere gjør det. Hvilken spenning er det som det viktigste kriteriet for en god novelle? Nei, det tror jeg ikke. Det er mange noveller som er språkdrevne. Men jeg vil ikke skrive sånn. Jeg vil skrive spennende historier. Ja. Mm. Altså, Askildsen vil jeg ikke si at det er handlingsdrevet. Men jeg vil skrive handlingsdrevet. Jeg liker å lese det også. Ja. Men jeg synes ikke at det bør være en konflikt mellom en spennende historie og et ordentlig bra og litterært språk. Da. Og det er også det som gjør at det tar veldig lang tid, fordi sånn som i den krimmen så gikk det ikke. Det gikk ikke an å lage en spennende historie med det språket jeg vil bruke, fordi at krim har noen regler for hvordan det skal gå fremover, som ikke gikk an. Jeg fikk det ikke til. Da. Men du, det store bankende hjertet som alle vi som leser novellene dine tenker at du har for de svake og de fattige og sånn, har du ikke det? Handler det bare om spenning? jeg tror ikke jeg har det noe mer enn de fleste, nei. Nei. Jeg er ikke spesielt snill, nei. Nei. Det er jo ganske snill. Det er veldig mye av det som er håndverk, og mye mer enn man kanskje syns. Ja. Mm. Jeg hørte et intervju, og Gyllenhaal har en sånn podcast, litteraturpodcast, og da sa Kyrre Andreassen det at han trodde ikke at det var noen samtidsforfattere som folk grein så mye av som deg. Husker du hva du svarte? Nei. Takk. ja, det står jeg for. Ja, det står for det takket. Ja. Ja. Hvorfor sa du takk? For jeg vil jo gjerne det. Jeg elsker den, de folk sier det, at de gråt, og særlig når de sånn gråt på T-banen og ikke greide å holde tårene tilbake og sånn. Jeg liker det. Jeg liker å bli berørt selv når jeg leser. Det er derfor jeg leser. Jeg leser ikke for å lære noe, liksom. Nei. Nei, kanskje en gang.
En gang? Ja, da leste jeg Drageløperen fra Afghanistan. Og den leste for å lære? Ja. Ja. Det er sikkert mange andre bøker i Afghanistan du kan lære mer av, men... Ja. Men du, du har jo... Det virker jo som du har ganske sånn god kunnskap om hvordan de lever livene sine, de menneskene du skriver om. Nå vet vi at du har... jobba med juletresalg, men hvordan studerer du livene til disse menneskene? Hvordan studerer du disse menneskene? Det disse folka finnes jo ikke, og de, jeg har ikke konstruert dem på en måte heller. Sånn, jeg vet at noen forfattere lager en person, en karakter som at de tenker sånn, hva skal være dens svakhet, og hva skal være dens styrke, og sånn. Sånn gjør ikke jeg. Jeg gjør sånn som jeg sa, at jeg føler at jeg som et barn som leker, og så jeg den personen en liten stund. Og da faller det seg ganske lett for meg. Akkurat det har jeg ikke noe problem med, å skrive masse råstoff og dikte og finne på noen historier som jeg ser det bare inn i hodet, og så skriver jeg den. Hvorfor tror du det er lett for deg å skrive sånn som barn tenker og sånn som barn ser verden? For det er ikke det liksom noe som er noe av det vanskeligste som finnes? Jeg synes det er vanskeligere å være voksne, men jeg... Det visste jeg du skulle si. Ja, du la opp til det. Men jeg tror at... Jeg husker også veldig godt alt som skjedde fra jeg var barn. Er det sånn at du liksom har sånne lag utenpå, sånne åringer? Ja. Du bare finner tilbake den 7-åringen eller 14-åringen? Ja, jeg husker kjempegodt. Ja. Hva er det du husker da? Ting, altså hendelser eller følelser, eller? Ja. Så der sitter hun jeg gikk i barnehage med, sånn at jeg kan fortelle ting fra sandkassa i barnehagen som du har glemt. Ja. Men hvem som kranglet? Jeg husker at jeg kranglet med en som het Ida med en oransje bøtte i sandkassa. Vi fant aldri ut av hvem som hadde den først. Nei. Men det var ikke hennes bøtte, altså. Så det er helt ukomplisert for deg, det, å finne det fram til de barna? Ja, det synes jeg ikke er vanskelig. Nei, jeg synes det er ikke det som er vanskelig for meg. Det vanskelige for meg kommer etter det, i redigeringsprosessen. Den der boka der? Ja. Mm. Jeg skjønner. Du, dette er jo da en roman. Er det en roman, eller er det en roman? Det er en julefortelling, er det det er da. Å ja, det er det, ja. Ja. Kan du fortelle, hva det er? Fortelle hva en julefortelling er? Ja, det er jo noe, altså, vi lurte litt på om vi skulle kalle det, hva vi skulle kalle det, liksom. Men det er en julefortelling på den måten som en del, det finnes jo en sånn Astrid Lindgren og Selma Lagerlöf og H.C. Andersen og sånn har skrevet julefortellinger. Også Maja Lunde har skrevet en ny julefortelling nå for noen år siden. Og det er på en måte en sjanger der ligger noen, det er en tradisjon da, for at det er noe magi involvert, for eksempel. Ja. Så jeg føler at det er riktig sjangerbetegnelse på dette, at det er ikke en helt vanlig roman på en måte. Eller, det kan jo skje magi i en roman også, men det handler jo veldig mye om jul, da. Ja, det gjør det. Har du forholdt deg annerledes til dette, siden dette er da en enkel tekst, og ikke en samling med noveller, har du forholdt deg annerledes til teksten? Nei, ikke i begynnelsen, for da visste jeg ikke hvor langt eller kort det skulle bli. Så i begynnelsen så har jeg trodd at mange av novellene skulle bli romaner. Og så skjedde ikke det. I redigeringen ble det kortere og kortere, og til slutt var det novelle igjen. Ja. Jeg hadde egentlig alltid lyst til at det skulle bli roman, men det ble jeg aldri. Og for at jeg er ikke så glad i noveller, egentlig. og så da jeg skrev på denne, da jeg begynte med redigeringen, så viste det seg ganske fort for meg at det var en litt annen type form, fordi at det er mange sånne, i denne så er det noe som jeg aldri har hatt i novellene mine, som er liksom sånn, ja, det er enkeltsider som er sånne korte sider, og så er det scener som er lenger, men noen ganger så kommer det sånne korte sider som dette, og det tror jeg ikke hadde vært noe fint i en novelle. Det likte jeg veldig godt, i at det var en lengre tekst, at jeg kunne bryte det opp med noen sånne korte innsmett, liksom, som er mer poetiske på en måte enn resten av teksten, som er veldig prosa. Og så synes jeg det var kjempegøy med romanen, at jeg kunne la noen ting stå som jeg ville strøket i novelle. For eksempel en scene hvor de bare snakker om juletreseller i Nittedal, jeg vet ikke om du husker det. Jo. Ja. Det er ikke noe frambekk. Det er skurkeaktige... Ja, de snakker om at andre juletreseller andre steder er mye verre, og særlig ille er det i Nittedal. Og da var det en gang matte en kar som gikk ut med motorsag på de andres juletreutsalg. Og da, konkurrentens da.
Og det synes jeg, det har ingenting med framdriften i historien å gjøre, det bare liksom i tillegg. Og jeg synes det ble morsomt, jeg liker at jeg kunne la noen sånne ting stå som ikke, det ikke så stramt da, som novellene. Man trenger ikke bli så sliten av å lese det heller. Du får ofte ting til å høres litt sånn tilfeldig ut, at det liksom på en måte bare ramler liksom ut av deg og inn i der. Kan du fortelle litt om hvordan du jobber med redaktøren din, hvordan den drakampen der er, hvis det en drakamp da? Nei, det ikke en drakamp. Jeg pleier å vise tekstene når jeg ganske ferdig. Men denne her var faktisk litt annerledes, fordi denne trodde jeg en stund at det skulle bli en barnebok. Så da leverte jeg lenge en og en scene til en barnebokredaktør her på Ylland, og så til hun fra barnehagen der. Så også en og en scene i lang tid, til jeg plutselig skjønte at det ikke noe barnebok. Så da bytta vi til at det skulle bli voksenbok, og da skrev jeg ferdig, liksom, og så begynte voksenredaktør her å lese. Og så var det... Så håpet vi den skulle bli ferdig i fjor, og det ble den ikke, og så jobbet vi videre med den sammen til i år, da. Du hilser mye til Astrid Lindgren gjennom denne fortellingen. Kan du først redegjøre for på hvilken måte du, hvilke steder du, eller hvilke referanser det til Astrid Lindgren, og forklare litt hvorfor? Ja, på en måte så hele... Det en slags, de jo noen slags brødrene løvehjerte, disse to jentene. I det som jeg snakket om i sted, hvordan den lille plutselig tar ansvaret på slutten og sånn. Og også hun heter Ronja, det heter jo Ronja Røvlatter, og så hun kalt for Macaronia, men i, altså Macaroni liksom, mens han i Brødrene Løvhjerte blir kalt for Kavring. Så det liksom også at, på en måte, ikke sånn at jeg sitter og tenkte at jeg skal bli inspirert av det, men de historiene hennes virket så sterkt på meg på en måte, at jeg føler at jeg har opplevd det, at jeg har vært Kavring liksom. Sånn at jeg føler jeg høster av mine egne erfaringer egentlig. For jeg veldig glad i Astrid Lindgren. Ja. Mm. Så det ikke første gangen du bruker Astrid Lindgren sånn, så aktivt? Jo, det det. Det første gangen jeg har fått brukt det sånn, men jeg har alltid følt at kanskje hun den forfatteren som har betydd mest for meg. Ja, det var hun som gjorde at jeg fikk lyst til å skrive bøker da jeg var barn. Du, jeg leste en artikkel i Vagant om forfatterskapet ditt, og der skriver Therese Tungen, som også novelleforfatter, at et av kjennetegnene med dine bøker at hun lurer så innmari på hvordan det går med hovedpersonene etter at novellen ferdig. Det en veldig sånn barnslig refleksjon, men jeg veldig enig. Det så... Man får så kjærlighet til dem, og man håper så innmari at det skal gå bra. Er du veldig bevisst rundt dette med avslutningen og avrundingen av historien? I Vinternoveller, som var den siste boka, så var jeg veldig opptatt av at det skulle slutte med håp. For i de forrige bøkene så hadde jeg hatt lesere som sa sånn at det alt for trist, og jeg kan ikke lese det for jeg ammer og sånn. Og da ville jeg ikke at det skulle være sånn da. Så da prøvde jeg at de skulle slutte med håp. Og så tenkte jeg at nå kan de lese det. Så leste jeg, og så sa de det der. Hvordan går det etter det da? Og da tenkte jeg, det kan ikke jeg ta ansvar for. Publiserte du ikke en alternativ slutt på en trist novell engang? Jo, en gang gjorde jeg det også, men da tenkte de sikkert sånn, hvordan går det etter det igjen? Ja. Så da, men opererer du alltid med alternative slutter på de tingene du skriver? Nei. Men jeg har jo jobbet masse med... Så den slutten her var så lang før. Den var liksom... Den var 20-30 sider lenger, så den kan si at den slutta, jeg hadde mange lesere som sa det, og den slutter alt for mange ganger, så jeg kuttet, så den har hatt mange slutter, men ikke sånn en happy end. Nei, det ikke noe du sitter med liksom en god utgang og en dårlig utgang, og så velger du, nei. Du skal lese litt til. Mm. Vil du si noe om det du skal lese til slutt? Ja, det er noe av det som er inspirert av Astrid Lindgren. Fordi i husker du i Brødrene Løvehjerte når de kommer til, altså de har mistet hverandre, og så leter han, lille Kavring, han leter etter storebroren sin, men han har noen sånne soldater etter seg. Husker du dette? Mm. Ja. Og da rir de inn i Klungerdalen, som en sånn, han rir med sånne kjempeskumle soldater inn i Klungerdalen, og så har de spurt han, hvorfor skal du hit? Og så kan ikke han si, jeg skal finne Jonathan Løvehjerte, så han kan jo ikke snakke om broren sin, så han sier at han skal besøke farfaren sin.
Og så sier de, ok, da får du finne han farfaren da. Og så rir de og rir de og rir de, og så blir han der kavringstakkars mer og mer og mer stresset. Og så til slutt så ser han en gammel mann stå foran et lite hvitt hus. Og så hopper han av hesten, og så sier han, løper han fram til han gamle mannen, og så sier han, hjelp meg, berg meg, si at du er farfaren min. Og så sier han, gamle mannen sier, men gutten min, hvordan kunne du være borte så lenge? Ja, det er helt fantastisk. Så dette er liksom stjert derfra. Da. Og det er at på Lucia-dagen, så har hun Ronja, da er faren bare ute og drikker. Og, eller nå, akkurat da er han hjemme og sover, men hun har hengt opp lapp på kjøleskapet om at det er Lucia-dag og sånn, men hun vet jo at han ikke kommer til å komme, og så har hun gått til naboen, som er en veldig streng gammel mann, og så fått strøket drakta si på morgenen, for den var bare en sånn krøll. Han har strykjern, da han naboen. Og da er hun egentlig ganske fornøyd, for hun har sånn fin drakt, og så kommer det avslutning, altså det er sånn at foreldrene skal komme på avslutning. Aronsen heter han naboen. Aronsen, ja. Men så kom ettermiddagen. Og verden er jo bare verden, med fortau og klatrestativer og foreldre som kommer med pepperkaker i en boks. Det hjelper ikke å bytte ut t-skjorte med Lucia-drakt. Det hjelper ikke at læreren går rundt og legger glitter på hodene og sier «Nå ble du fin». For alltid er det håp som ødelegger alt. Men jeg klarte bare ikke å få det dumme håpet ut av hodet. Stella hadde rødt bånd rundt magen. Og jeg sto bak sceneteppet og hørte foreldrene ute i salen, og babyer som gråt, og stoler som ble flyttet rundt, og Stella lente seg mot meg. Nå hører jeg tvillingene, sa hun. Det er tvillingene som gråter nå. Vaktmesteren dro i snora. Sceneteppet gikk opp, og der sto jeg og stirret. Fra fjes til fjes, og ingen av dem var jo pappa. Så da visste jeg vel på ekte. Men jeg slutta ikke. Jeg klarte å fortsette å håpe likevel, for man kan jo alltid komme for sent. Man kan alltid plutselig ha våknet og sett den lappen på kjøleskapet og løpt hele veien til skolen. Eller man kan alltid ha bøyd seg ned mellom stolradene for å knytte skolissa. Så jeg fortsatte å stirre, og hendene vinka og blitsa. Men endelig snudde vaktmesteren alle lysene mot scenen. Da kunne jeg ikke se mer. Svart senker natten seg, sang vi, i stall og stue. Og jeg sang. Jeg gjorde det. Men jeg hadde vondt i halsen. Som en liten stjernesol, sang jeg. Og så gikk musikklæreren fram og sa, og nå skal vi få høre det mange synes er den vakreste julesangen av dem alle, og det er deilig er jorden. Og vaktmesteren sto borte ved sceneteppet og tok seg til hjertet og blunket til meg. Men noen ganger skjønner han så lite. For den sangen er ikke fin når man har mistet jobben. Og da kom følgespotten. Lyset traff en etter en, og folk begynte å viske i salen navnet på alle barna sine. De viska så høyt. Og lyset kom til Meron, og jeg hørte stemmen til mora hans. Og lyset kom til Musse, og lyset kom til Stella. Og så kom lyset til meg. Men det er ingen som bare ser en lapp og så slutter å drikke. Og det tar ikke så lang tid å knytte en sko. Så ingen viska Ronja. Ingen viska Røverdatter. Ingen viska, ingen ropte. Og ingen blitsa. Og følgespotten blenda meg. Og sånn gikk 2000 år. Og da startet den lange delen med bare musikk. Og vaktmesteren begynte å lyse på publikum. Da måtte jeg jo se igjen. Jeg ville ikke, men sånn er øya mine. Det er umulig å stoppe dem. De gikk fra fjes til fjes til fjes. Jeg så dem alle sammen. En far som løftet kamera. En mor som gråt og tørket fjeset sitt. En gammel mann, helt rett i ryggen, med skjorte og slips. Og den gamle mannen lukket øynene da lyset traff ham. Og den gamle mannen gråt ikke. Og vinket ikke, og smilte ikke, og den gamle mannen der var Aronsen. Alt lyset var på oss igjen. Siste vers begynte, og jeg ble lett i kroppen.
Fred over jorden, sang jeg, av full hals, for det gjorde ikke noe vondt i halsen lenger. Menneske, fry deg, ropte jeg, og Stella stilla, men jeg brydde meg ikke. Og sangen slutta, og applausen kom, og jeg vinka. Aronsen så rett på meg og nikka. Jeg løfta den andre hånda og vinka med begge. Da nikka han en gang til. Hvem vinker du til? Sa Stella. Aronsen, sa jeg. Hvem det? Sa Stella. Det bestefaren min, sa jeg. Kaller du bestefaren din for etternavnet? Sa Stella. Ja, sa jeg. Det vanlig i vår familie. Jeg klatra ned fra scenen. Det lukta kaffe. Folk hadde et sted å gå. Men det hadde jeg også. Lucia-drakta rørte seg rundt meg mens jeg gikk, og Aronsen sto ved siden av stolraden, høy som et fyrtårn. Man kunne se ham fra hvor som helst. Det ble jo riktig bra, sa han. Takk, sa jeg. Tider skal henrulle, sa Aronsen. Det er så sant som det er sagt. Småunger ramla rundt oss, og stoler skrapte, og folk prata. Men vi bare sto der. Han sa ikke mer. Jeg ble flau å se på fjeset hans, så jeg stirra rett inn mot magen. Fint med stjerner på slipset, sa jeg. Jo takk, sa Aronsen. Er det adventsslips? Sa jeg. Unnskyld, sa Stella. Jeg snudde meg. Der sto hun. Hun holdt en lussekatt i hånda. Bak henne sto vennene hennes. De gjør alltid det, jeg trengte ikke se etter. Unnskyld, sa hun. Er det sant at du er bestefaren til Ronja? Aronsen så ned på meg. Han har åpna munnen. Jeg lukka øynene. Jeg tenkte på de skoledagene som ville komme. Jeg har vært hos Stella en gang, jeg veit alt hun har. Trehus og to verandaer og tre katter. Og navnet hennes betyr stjerne, og det sier hun hele tida. Og hele tida har hun med seg noen hjem. Mora hennes henter henne klokka to hver dag. Tvillingene ligger der med hver sin kosekanin, og alle vil kikke ned i barnevogna. Hvorfor kunne hun ikke la meg ha en bestefar når hun har alt det? Men uansett, hvorfor hadde jeg ljugd? Jeg trakk pusten. Jeg tenkte please, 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 og kikka ut mellom øyenvippene. Men Aronsen så ikke på meg lenger. Han dro i slipset sitt, rett under knuten. Hvorfor spør du? Sa han. For Ronja sa det, sa Stella. Men da er det liksom så rart at vi ikke har hørt om deg. Sånn å forstå, sa Aronsen. Og du ville vite sannheten? Gjerne, sa Stella. Hun smilte. Det kan være en grunn til at hun ikke forteller deg alt, sa Aronsen. Hm, sa Stella. Kanskje barnebarnet mitt foretrekker å snakke med noen andre? Sa Aronsen. Stella åpna munnen, og jeg kjente at jeg elska Aronsen. Jeg elska skjorta hans og slipset og den høye høyden. Og alle lapper han hadde hengt opp, og alle de gangene han hadde banka på. Jeg skulle ønske han var rektor eller gud. Jeg skulle ønske han var formann i borettslaget. Var det flere spørsmål? Sa Aronsen. Eller er vi ferdige her? Stella sto der med åpen munn og lussekatten rett ned. Jeg tror vi er ferdige her, sa jeg. Aronsen nikka. Kom, barnebarn, sa han. Jeg trenger en kaffekopp.